problem, så tenk, tenk, tenk. Undersøk og spør slike supersnusserer. Bare tenk, tenk, tenk. Jeg kom på noe. Det bra, Ole Brumm. Det alltid bra å tenke. Men hvordan tenker matematikere egentlig? Ikke hvordan fungerer hjernen, men hvilke tankemåter, hvilke regler, hvilke prinsipper bruker de for å resonere? Det det hva denne videoen handler om. Tema nemlig logikk. I videoen om erfaringslæring har jeg forklart at det finnes to forskjellige måter å tilegne seg kunnskap på. Induksjon handler om å gjøre erfaringer med enkelte fenomener for å oppdage generelle sannheter. Det handler videoen erfaringslæring om. Deduksjon handler om å bruke logisk resonnement for å komme fra generelle sannheter til spesielle utsagn. Det det som denne videoen handler om. Kanskje den eldste form av logisk resonnement Aristoteles sin syllogismelære. En syllogisme består av tre utsagn, nemlig to premisser og en konklusjon. Det eksempelet som Aristoteles selv brukte for å forklare dette, det følgende. Premiss 1. Alle mennesker dødelige. Premiss 2. Sokrates et menneske. Konklusjon. Sokrates dødelig. Sokrates sin død var ganske spektakulær, og Platon har skrevet en hel bok om den. Vi kan bruke mengdelære for å forstå hvordan en syllogisme fungerer. Den første premissen et generelt utsagn om mennesker. Alle mennesker dødelige, vil si at mengden av mennesker en delmengde av dem som dødelige. Hvordan vet vi det? Vel, det en erfaring. Den andre premissen påstår at et spesielt individ tilhører den mengden som den første premissen handler om. Sokrates et element i mengden mennesker. Konklusjonen at dette spesielle individet også har denne generelle egenskapen. Logisk. Et annet eksempel kommer fra Ludvig Holberg. Mor dine, nå vil jeg gjøre deg til en stein. Ja, svakk. Det enda berundelig. Nei, nå skal vi høre. En stein kan ikke fly. Det sant nok, utenom når man kaster den. Du kan ikke fly. Det også sant. Ergo, jeg må lille en stein. Her det tydelig noe feil. Det ikke en gyldig syllogisme. Men hva feilen? Tenk litt om det før du fortsetter med videoen. Den første premissen påstår at alle steiner har den egenskapen at de ikke kan fly. Det kan vi være enige i. Den andre premissen påstår at Murnille har også denne egenskapen. Men av det følger ikke at Murnille en stein. Det ser vi i Venn-diagrammet. Feilen at undersetningen og konklusjonen har blitt byttet. Hvis vi bytter dem tilbake, så blir det en gyldig syllogisme, selv om en av premissene usann. Hvis en av premissene usann, holder vel konklusjonen ikke, selv om syllogismen gyldig. Syllogismer brukes fortsatt mye i filosofien, men matematikere har utviklet et mer avansert system, som kalles utsagnlogikk.
Utsagnslogikk benytter seg av algebraiske metoder for å belyse sannheten av utsagn. Sannhetsfunksjoner som ikke, og, eller og hvis en sentral del av utsagnslogikken. Hvis utsagn knyttes sammen gjennom disse, kan sannheten direkte avledes fra enkeltutsagnenes sannhet eller usannhet. Vi tar et eksempel. Tenk deg at du har funnet et ukjent dyr. Du har mistanken at det en fugl. Hvordan kan du resonere at det stemmer? Vi begynner med en eksklusiv disjunksjon. Biologer forteller oss at for alle archosaurer gjelder det enten en fugl eller det har tenner. Det finnes ikke fugler med ekte tenner. Hvis dyret har tenner, så det ikke en fugl. En nødvendig betingelse for å være fugl å ikke ha tenner. Mengden av fugler og mengden av de som har tenner disjunkte. Det ukjente dyret har ikke tenner. Det kan altså være en fugl. Men siden vi ikke vet om det en archosaur, kan vi ikke være sikre. I klassiske eventyr hver protagonist enten snill eller slem. I vårt virkelige verden det svært sjelden at noe bare det ene eller det andre. Ofte finnes det mange muligheter hva det kan være. Definisjonen av begrepet utsagen en eksklusiv disjunksjon. Et utsagen enten sant eller usant. Det kan ikke være noe annet. Vi fortsetter med implikasjon. Når de kjenner bare norske fugler, så tenker du kanskje, hvis det en fugl, så kan det fly. Det stemmer ikke. Det finnes fugler som ikke kan fly, for eksempel struts og pingvin. Det å kunne fly ikke nødvendig for å være fugl. Denne implikasjonen gjelder altså ikke. Men kanskje gjelder det omvendte. Hvis det kan fly, så det en fugl. Det gjelder heller ikke. En flaggermus for eksempel kan fly, men den ikke en fugl. Det å kunne fly ikke tilstrekkelig for å være fugl. Nå ser vi på en implikasjon som stemmer. Hvis det en fugl, så har det nebb. Det nødvendig å ha nebb for å være en fugl. Gjelder også det omvendte? Hvis det har nebb, så det en fugl? Nei. Nebbdyret har nemlig nebb, men det ikke en fugl. Det å ha nebb ikke tilstrekkelig for å være fugl. Det en typisk feil at barn tror en implikasjon gjelder også omvendt. Det stemmer at alle kvadrater firkanter, men det stemmer ikke at alle firkanter kvadrater. Tilbake til fuglen. Vi kan omvende en implikasjon, men da må vi ta negasjonen. Hvis dyr ikke har nebb, så kan det ikke være en fugl. Vårt ukjente dyr har nebb, altså kan det være en fugl, men vi kan fortsatt ikke være sikre. At vi kan omvende en implikasjon ved å ta negasjonen, spiller en rolle når vi skal bevise noe ad absurdum. For eksempel liker barn å gruble over hva som det største tallet. Giuseppe Peano forteller oss, hvis vi har et naturlig tall,
så får vi et større naturlig tall hvis vi plusser til 1. Definisjonen av størst er at det ikke finnes noe større. Hvis uendelig er det største naturlige tallet, så finnes det ikke et naturlig tall som er større. Men det er en motsigelse til det første utsagnet, som forteller oss når vi omvender den. Hvis det ikke finnes et naturlig tall som er større enn uendelig, så er uendelig ikke et naturlig tall. Tilbake til fuglen. Det finnes også egenskaper som er tilstrekkelig, men ikke nødvendig. For eksempel har fugler et spesielt organ for å synge. Organet heter syrinx. Og det er bare fugler som har det, men ikke alle fugler har det. Det ukjente dyret har ikke syrinx. Det kan likevel være en fugl. Til slutt ser vi på ekvivalens. Fugler har fjær. Det er faktisk alle fugler som har fjær. Og det er bare fugler som har fjær. En ekvivalens gjelder begge veier. Betingelsen er både nødvendig og tilstrekkelig. Hvis og bare hvis det er en fugl, så har det fjær. Hvis og bare hvis det har fjær, så er det en fugl. Hvis det ikke har fjær, så er det ikke en fugl. Vårt ukjente dyr har fjær. Altså er det en fugl. Det er forresten en spøkefugl.